Så du hvor den gikk? Ja, det rett borti der hvor de vampyrkidsa. Hva? Hva faen? Vi ikke vampyrdrittunger, vi godere! Samme det, Dracula, vi flaggemus eller noe. Tåplig. Så tåplig. Altså, jeg vil ikke bli assosiert med de jævla vampyrdrittungene. Så kørka. Var det ikke det jeg sa? Det ganske mørkt og kult her. Åh, det fabelaktig for vampyrer. Åh, dra til helvete! Dumme skletter! Flere englebarn som plutselig blir vampyrer. Hva faen det som skjer?